Redningstrening. En ansvarlig dykker må være forberedt på å håndtere nødsituasjonen på en effektiv måte. For å gjøre dette må du kjenne til samtlige rednings- og førstehjelpsteknikker, samt ha nok øvelse inne til å kunne sette kunnskapen ut i praksis. Dersom man ikke øver, er det lett for at de mentale og fysiske ferdighetene går tapt. Man må derfor jevnlig øve på ulike nødsituasjoner, spesielt de du ikke får praktisert under dine vanlige dykkeaktiviteter. Dette gjelder spesielt hjerte-lungeredningsteknikkene som du lærte på kurset i førstehjelp og hjerte-lungeredning. Dette er grunnen til at sertifiseringen var gyldig i 2 år, for så å måtte fornyes. Din oppgave er å holde deg oppdatert, også fordi retningslinjene hele tiden endres, fordi man søker å finne den enkleste metoden som kan anvendes av hvem som helst i alle situasjoner.